I forbindelse med utgivelsen av sin nye bok hevder Lars Gule at innvandring og det flerkulturelle ikke er noen trussel mot norske verdier. Hvis Gule med norske verdier mener det mangfold av tradisjoner som gradvis er utviklet opp gjennom historien, og som i noen henseende kan beskrives som særnorske, så er jeg enig med ham. Slike tradisjoner vil nok etiske normen selv sørge for å videreføre, også i et multikulturelt samfunn. Utfordringen i et multikulturelt samfunn går ikke på kulturelle tradisjoner i sin alminnelighet, men på om alle i samfunnet er enige om og aksepterer og respekterer et sett av kjerneverdier. Disse kjerneverdiene bør og skal basere seg på de frihets- og likhetsidealer som over tid er blitt grunnsteinene i de vestlige demokratiene, en sekulær stat med demokrati som basisramme, og med menneskerettighetene som en fellesnevner for alle samfunnsborger, uavhengig av rase, etnisk bakgrunn og religiøs tilhørighet. Når det gjelder allment aksept for disse kjerneverdiene, så synes jeg det er rimelig grunn til å tro at vi står overfor betydelige problemer i dag og i fremtiden. Disse problemene vil det være dumt å undervurdere. Kjerneverdiene er under angrep fra tre fronter. Den høyre ekstreme fronten, den venstre ekstreme fronten og fra den religiøst ekstreme fronten.